Sånn, skal vi se. Hei og velkommen alle sammen tilbake til en ny episode av Formueforum. I dag så har vi en ganske gøyal og informativ episode planlagt. I dag så skal vi snakke med Sander om hans opplevelse rundt det å studere økonomi. Sander, du har jo hatt, eller du har studert økonomi på Handelshøyskolen i Bergen, ikke sant? Nei, Oslo. I Oslo, ja. Der kan du se. Ja. Godt du sier fra. Ja. Du har da gått i Oslo, det er godt å vite. Og du har hatt en del fag relatert til dette her. Er det en treårsutdannelse? Treårsutdannelse, ja. Stemmer. Ja, ok. Korrekt. Så jeg har egentlig bare lyst til å høre med deg hvordan du synes det der var, hvilke fag du kikket på, hva var det du likte, hva hatet du? Jeg gikk jo en bachelor på Handelshøyskolen Bay i Oslo. Der var jo bacheloren min bestående av økonomiske fag og juridiske fag. Så jeg har jo da mye vektleggelse innenfor økonomi og mye innenfor justen da. Gjerne forretningsjust da. Kan du si at det er det første året så hadde jeg jo nå er det noen år siden da, sin første klasse. Men favorittfagene mine var nok bedriftsøkonomi og personlig økonomi, kontraktsrett og regnskapsanalyse. Kan ikke vi touche litt på hva de forskjellige fagene inkluderer? Jeg tror det er interessant for ganske mange som hører på. Jo, klart det. Bedriftsøkonomi er jo da økonomien innad i en bedrift. Så der lærer du veldig mye om gjeld, eiendeler, hva slags type, eller hvordan en bedrift er finansiert, da, og hva den er bestående av. Og så har vi da personlig økonomi, det er jo mer sånn på individet, lærer, hva skal jeg si, sånn sparemetoder, og ja, lære litt sånn hvordan det er å bli voksen, da, og ha en jobb, ha en lønn, kostnader, det å leve livet, da. Og så er det jo da kontraktsrett, det innebærer jo da kontrakt, hvordan de blir lagd, hvordan de, eller hva slags rolle de har i arbeidslivet, hvordan ja, du får bruk for en kontrakt, da. Og det her gjelder både kontrakt i form av ansettelser, kontrakt i form av kjøpskontrakter, ja, litt sånn generelt kontrakter da, sånn overalt i arbeidslivet. Og så er det jo da finansregnskap da, som da blir enda litt mer dypdykk igjen fra bedriftsøkonomi. Bedriftsøkonomien er jo veldig, hva skal jeg si, veldig sånn overflate, og finansregnskap er jo mer dypdykk da. Da lærer du om dobbelt bokførersprinsipp og det å føre regnskap da, rett og slett. Og det er jo kanskje noen av de tyngre fagene vi har på bacheloren. Ja. Mm. Så dette her er da fagene du kommer bort i første klasse, eller er det litt sånn hultete bulter her nå? Det er litt sånn hultete bulter. Jeg husker ikke helt den rekkefølgen som var. Men jeg mener på at bedriftsøkonomi er noe jeg har hadde i første klasse. Det er også noe årsstudium som BI tilbyr. Vil du si, altså, hvor vanskelig eller lett er det å komme inn på dette studiet? Må du ha høyt snitt? Hvor mange er dere i klassen? På BI så er det ikke så veldig vanskelig å komme inn. Der er vel snittet på sånn 3,2 eller noe, ja, om jeg husker sist. Så det er jo veldig mange som kommer inn der. Men så har du jo da litt mer... hva skal jeg si? Du har jo handelshøyskole med litt høyere snitt, da. Blant annet handelshøyskolen i Bergen. Mm. Snittet der vet jeg ikke, men det er jo kanskje det som blir sett på som kremen, da, av alle handelshøyskolene i Norge. Og så har du da forskjellige handelshøyskoler rundt om i resten av Norge, da. Du har jo i Trondheim, du har i Tromsø, Kristiansand. Så det er jo
mange forskjellige typer handelshøyskoler. Jeg personlig valgte BI fordi det var nærmest. Og fordi jeg hadde lest litt om foreleserne der, at det var gode forelesere, at det var en god timeplan og et godt system. Så derfor ble det BI. Og ja, jeg angrer ikke på det valget. Trivdes veldig godt her. Klassene var vel med på mellom 100 til 200 stykk. Så det var store forelesningsalder. Ja, sørget jo for at du fikk den der feelingen at du var på skolen, og det var mange du kunne bli kjent med. Og ja, det var gode, fine fasiliteter, nye og pussa. Så ja. Hvordan er det strukturert opp? Er det sånn at du sitter i forelesninger, og så er det bare en eksamen helt til slutt? Eller hadde du arbeidsoppgaver underveis? Er det gruppearbeider? Hvordan er det dere jobber underveis i året, liksom? Det er veldig forskjellig fra fag til fag. Fra fag til fag. Fordi det er noen fag som har en eksamen helt på slutten av halvåret. De fleste fag er som regel sånn. Men så har du jo noen assignments, da. Som du må få gjort i løpet av halvåret for at du skal kunne klare å ta eksamen på slutten. Ja. Og så har du da andre fag da, som har en innleveringsoppgave da, som da strekker seg gjennom hele semesteret, hvor du da har hele semesteret på deg til å skrive den ferdig. Ok. Ja. Og det er mer sånn fag som markedsføring og strategi og sånt da. Så det er vel de som ikke er så veldig matematiske eller økonomiske av seg, men mer som skrivefag. Da. Ja, riktig. Vil du si at det er en forutsetning at du er god til enten matematikk eller skriving? Er det viktig å kunne mye og være komfortabel med for å studere økonomi? Ja, altså, jeg skal jo være ærlig og si at jeg var ikke noen reser på videregående jeg, men det handler veldig mye om motivasjon, da. Og så er det da å holde trykket oppe og være interessert. Og det er jo litt det, når du begynner på høyere utdanning, så vil du jo gjerne bevise overfor deg selv at dette her er noe du klarer, og at dette er noe du interesserer deg for. Da. Det er jo veldig viktig, finne noe du interesserer deg for. Jeg interesserte meg jo veldig mye for økonomi og aksjer allerede før jeg begynte på BI. Og derfor tenkte jeg at jeg ikke har vondt av å prøve å lære litt mer økonomi. Så derfor valgte jeg å begynne der. Vi hadde jo matematikk, og vi hadde jo strategi og økonomi. Det er jo en bratt læringskurve, men det er absolutt holdbart for folk flest. Det er jo kanskje fint å ha den hobbyen at du liker økonomi og matematikk i bunnen. Da. Det gjør jo ting lettere for deg. Ja, makes sense. Ja. Og så kommer man jo bort til en bacheloroppgave etter hvert. Ja. Husker du fortsatt hva du skrev om? Artig nok, jeg hadde ikke bacheloroppgave. Sier du det? Jeg hadde i stedet for et jusfag. Oi. Som har fylt opp de poengene i stedet for bachelorinnovering. Sier du det? Okay. Ja. Så det var litt chill. Det er chill. Ja, for da fy fader, jeg stresset med den bacheloroppgaven. Ja. Da, det var ikke noe jeg tenkte på før sånn i andre klasse eller noe. Da kom noen av kompisene bort til meg og sa at vi har ikke bacheloroppgave på disse tre årene. Vi har i stedet for da et jusfag som da dekker over for de studiepoengene da. Sier du det? Så det var ganske nice. Det var ganske fint. Hva har du hørt? Det er første gang jeg hører om en bachelorutdannelse som ikke har en bacheloroppgave til slutt. Ja. Det var ikke jeg klar over at fantes. Der kan du se, du bor 15 år i utlandet. Ja, men det er, jeg tror det er noen flere bachelorer som ikke har den bacheloroppgaven på slutten av halvåret. Ja, ja. Men okay. Her lærer jeg nye ting. Det er spennende. Nei, jeg klarer ikke, jeg husker ikke hvilke fag det er, eller hvilke retninger det er. Ja, riktig. Men jeg er glad jeg slapp det, og jeg er glad jeg slapp det stresset. Ja. Noen sier at det er chill å skrive bacheloroppgave.
Jeg vet ikke. Jeg likte det kjempegodt. Ja. Jeg hadde jo en økonomisk vridd bacheloroppgave. Jeg har en bachelor i nautikk. Mm. Det er liksom det du studerer for å bli styrmann eller kaptein, liksom offiser, dekkoffiser på båt. Stemmer. Og jeg bor i Tønsberg, eller på den tiden så bodde jeg også i Tønsberg, og det er veldig nærme Jotun. Jotun er jo en kjempeleverandør av bondstoff. Ja, ok. Ja. Jotun leverer bondstoff til alt som er av skip i verden, i tillegg til maling som du har på veggen, ikke sant? Ja. Og Jotun hadde nå kommet med en typ premiumutgave av bondstoff, som gjør at du ikke trenger å male båten hele tiden, liksom. Okay, ja. Altså, for å ta det litt kort, da. Når du har et skip som ligger i vannet, så begynner det å gro dritt på, på skroget etter hvert. Mm. Og når du har diverse organismer som gror på skroget, så går skipet saktere i vannet fordi du får friksjon. Mm-hmm. Si en båt går i 20 knop, da. Et skip går i 20 knop. Ja. Over en periode på kanskje 2-3 år, så gror det så mye på skroget at nå har skipet mistet 2 knop i fart. Ja, ok. Og da kan du velge, enten så aksepterer du at du kjører i 18 knop, eller så må du guffe på litt ekstra for å komme opp til 20 knop igjen. Mm. Går du til 20 knop for å hente inn de 10% som du har tapt, ja, så er det, det er en sånn 1-3-formel på drivstoffforbruk. Så hvis du skal opp 10% i fart, så må du øke drivstoffforbruk med 30%. Okay. Så kan du da tenke deg hvordan det blir kostnadsmessig for et rederi da, når du har et stort skip. Kanskje du har 40 skip i flåten som går hele tiden. Mm. Og så kan du tenke på miljøet. Hvor mye, hvor mye utslipp er det du får da, som konsekvens av at du har mye, mye alger, holdt jeg på å si, ruer og organismer som gror på skroget. Det, det blir mye. Ja, ja, klart det. Så Jotun hadde jo da et premiumprodukt som gjør at det, du får mindre av dette her. Produktet i seg selv koster jo mye mer. Ja. Men totaltapet blir mindre på drivstoffkostnadene hvis du bruker det. Ja. Og Jotun hadde da laget en matematisk formel for å regne på dette her. Så jeg jobbet med en som hadde doktorgrad i matematikk inne på Jotun for å skrive om denne hull management-formelen og hvor mye drivstoffforbruk et skip har og sånt. Det var egentlig kjempeinteressant. Ja, ja. Hadde jo ikke noe med styrmannsyrke å gjøre i seg selv, mer den rederibiten. Ja. Men jeg husker hvor mange timer jeg satt og leste og holdt på med den bacheloren. Det var et halvt år. Ja, det er jo det som er normalen. Men, jeg har hørt fra venner at bacheloren er ikke så stress som de skal ha det til. Nei, jeg tror kanskje man kan velge litt selv hvor man legger lista også. Ja, ja. Ja. Det er jo de som kanskje tar skippertak helt på slutten. Som, de får nok litt bakhårsveis. Ja. Men det var ikke meningen at vi skulle snakke om min utdannelse, men mer sånn hva man kan forvente av en bacheloroppgave. Ok, så hvordan var studentmiljøet utenom skolegangen? Var det bra, eller var det mye som skjedde? Eller er man sånn? Nei, du legger jo mye opp til hverdagen selv. Ja. Og det er jo sånn at det er jo nok av arrangementer og sosiale sammenkomster som du kan delta på. Mm. Det er jo de som ønsker å delta og være med, de får jo sin sosiale dose, og så er det de som ikke ønsker å være med som står over. Da. Mm. Så vi er jo et veldig stort sprik av mennesker. Det er jo personer, det er jo folk fra, som kommer rett ut fra videregående, og folk opp til 30-årsalderen pluss. Så det er jo som regel de som holder seg i segmentet mellom etter videregående opp til 25, da. Mm. Som kanskje er mer delaktige i det sosiale, da, arrangementer og sånt. Og så har du den andre halvdelen som er kanskje litt mer travle, da. Og ikke fullt interessert i den sosiale biten. Mm. Når du studerte, hadde du en karriere tenkt ut fra før? Eller hadde du, altså, hvor fremovertenkende var du på den tiden? Eller var du mer sånn, dette finner jeg ut av senere? Nei, jeg fant ut ganske fort at livet er litt tilfeldig. Mm. Og
Ja, jeg hadde ikke noen sånn eksakte yrkesmål. Det hadde jeg ikke, og det har jeg aldri hatt heller. Men det å kunne bli en solid fagperson innenfor økonomi, det er jo noe jeg ønsker å bli. Og jeg er på god vei, synes jeg selv. Og så er det jo... jeg jobbet jo ved siden av studiene, da. Ja. Og får jo mye kunnskap... og kanskje litt motivasjon fra det også, og få kanskje litt andre perspektiv på ting når du jobber ved siden av studiene. Så det jeg fant ut at jeg ikke skulle bli, det er jo da butikksjef da, eller... Det var det du lærte at du ikke skulle bli. Ja, noe i den. Det du ble, eller det du var på. Ja, ja, ja. Så, veldig bra. Så, nei, man, jeg har ikke noe eksakt plan. Det viktigste for meg nå er vel egentlig bare å... bli en faglig god person, da. Og så får vi se hvor det bringer meg. Mm. Det er jo en spennende utdannelse som jeg tror man får bruk for, enten man jobber med økonomi eller ikke. Ja. Nå har ikke jeg gått utdannelsen selv, men jeg innbiller meg jo at du lærer en del fornuftige ting som er verdt å ta med seg videre i livet allikevel. Absolutt. Det er jo det er kjekt å kunne, da. Mm. Andre vil kanskje si at det er en kanskje litt kjedelig og lite spesifikt utdanning, det forstår jeg. Men det er jo mulighet for å spesifisere seg. Har du vurdert en master? Ja, det vurderer jeg. Hva kunne du tenke deg å ha tatt en master i da? Oi, det er et godt spørsmål. Har jo tenkt litt på det siviløkonomstudiet da. Har også tenkt litt på revisjon da. Ja. Men Jeg tar et skritt om gangen, og så får vi se hva slags muligheter jeg får. Ja. Mm. Nå er jeg her. Ja, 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 ja. Men dette her er jo også en fin plattform hvor man kan både lære og også formidle det du har lært. Absolutt. Jeg tror vi alle må være ydmyke nok til å innrømme overfor oss selv at selv om vi kan masse, så er det alltid mange ting vi kan lære. Absolutt, absolutt. Og jeg er i hvert fall veldig frem til å lese på forumet, hva vi har inne på formeforum. Ofte så er det jo ting jeg kan svare på, men ofte så er det også ting som er nytt for meg. Ja. Jeg har jo også den ulempen at jeg har hatt nesten hele mitt voksne liv i andre land enn i Norge. Jeg har bodd 15 år i utlandet omtrent, og alle i voksen alder. Så jeg føler at jeg mangler veldig mange voksenpoeng på norske systemer og liksom... Ja. Hvor man finner ting og liksom, hva var det var for noe nylig da? Nå var det nylig Helse-Norge. Liksom det å gå inn og finne vaksinasjonskort og sånt. Ja, stemmer. Faen, dette er jo systemer som har eksistert kjempelenge. Ja. Og jeg fikk jo også vite, jeg ville bare sjekke om jeg var up to date med alt av vaksinasjon. Jeg har jo tatt vaksiner når jeg skulle til Thailand i for mange, mange år siden, sånn 2006-2007, noe rundt der. Stemmer. Og da var de jo inne på kommunekontoret til Tønsberg, en eller annen plass. Den avdelingen ble lagt ned i 2011 eller 12, eller hva det var. Ja. Og da hadde man inntil 2014 eller 15 til å hente ut sine dokumenter av arkivet. Men det fikk jo ikke jeg vite, for jeg bodde jo i utlandet. Mm. Så alt av mine vaksinasjonsdokumenter har jo blitt slettet, og det eksisterte jo ikke noe sted. Okay, så jeg bare, hvilke vaksiner er det jeg egentlig trenger nå? Ja. Sånn, jeg må jo prøve å lære meg alt som er av det norske systemet. Ja. Og en av de skumleste tingene for min egen del, da, det er jo, jeg har hatt bedrifter i USA. Og USAs skattelov er veldig lik den norske, men ikke på alt. Og det er noen detaljer hvor man er veldig fort på gærne siden hvis man ikke vet hva man driver med. Da. Så for eksempel, hvor mye du kan skrive på egen selskap, for eksempel. Hvis jeg skal pynte meg for å se fin ut til et jobbintervju, eller nå sitter jeg har en podcast her, ikke sant? Kanskje jeg burde sitte med en mer profesjonell dress, kanskje jeg burde sitte med slips. Hvis jeg skal kjøpe en slipsnål, så er jo det i USA helt tydelig en bedriftsavskrivning. Ja, ok. Ja. I Norge er det ikke sånn. Nei. Jeg gjorde det uten å tenke at jeg gjorde noe feil. Så kom jo regnskapsføreren min og bare, din snik, det kan du ikke. Og jeg bare, wow, men det er jo selvfølgelig en bedriftskostnad. Det er jo,
Det er jo vanlig at jeg må pynte meg til møtene for å se proffet og sånt. Hun bare, nei, det er ikke en bedriftskostnad. Så det liksom å prøve å navigere. Altså, ofte så, hva er det de sier? Ofte er det ikke det du ikke vet som biter deg. Det er det du tror du vet som er feil. Ja. Som er virkelig der du går på en stjernesmell. Ja, det er... Nå har jeg heldigvis en regnskapsfører som dekker ryggen min på sånne fronter, men... Ja, det hjelper det, altså. Ja, og det er jo også en grunn til å være med på Formforum, for da kan du stille sånne spørsmål. Der har vi regnskapsførere, vi har i hvert fall to medlemmer som er regnskapsførere allerede, som man kan stille sånne spørsmål på. Og du har jo også anledning til å svare på spørsmål rundt det å være student. Absolutt. Vi åpner en ny seksjon inne på formforum.no nå, en egen seksjon på forumet som gjelder utdannelse. Og økonomi kommer naturligvis til å være en del av det. Ja. Så jeg tror vi har touchet på ganske mange ting. Mm. Er det flere spørsmål relatert til dette her sånn, så er dere hjertelig velkomne til å stille de spørsmålene inne på Formeforum. Vi trenger flere medlemmer. Det er også for studenter. Husk det. Det er et forum hvor du kommer for å kunne både stille spørsmål og for å svare. Så uansett om du er helt fersk, eller om du er godt etablert, vi kan alle lære. Vi har alle kunnskapsområder hvor vi kan svare, men det er også veldig verdifullt når man stiller spørsmål. For hvis du lurer på noe, så kan andre også få se det du lurer på, og andre kan få se svaret, og de tenkte kanskje ikke det spørsmålet engang. Og det er så viktig å få med seg. Det er en veldig billig medlemskontingent i forhold til hva du får. Ja, absolutt. For mye for pengene. Yes. Ok, med det så sier jeg takk for denne episoden. Takk til deg for alt det du kommer med. Det er så utrolig kult å høre på hvordan du har gått din løype. Og vi ender jo opp på samme kontor. Vi har gått der og der. Ja, absolutt. Og håper dere også synes dette her var interessant. All right. Ha det bra.